Lofoten Golf Links ligger ved Hov på Gimsøy, 46 mil fra Tromsø, 42 mil fra Kiruna og 1400 mil fra Oslo. Her finner du en spektakulær 9-huls Seaside Links-bane som er lagt vakkert inn i terrenget. Lofoten Golf ble startet i 1998 faktisk, så vi har holdt på nå i 15 år. Da begynte vi en 6-holsbane enkelt, og så har vi utviklet banen over tid. Da. Så i dag er det en 9-holsbane, vi holder på å bygge ut nå da, til 18 hull. Det er en linksbane som ligger veldig flott, som man ser helt ved havet. Fantastisk, rett ut mot nord. Midnattssola her i over 2 måneder. Så her er det jo folk å spille også hele døgnet, midt på natta. Fra slutten av mai til første uka i august, så kan du spille døgnet rundt. Vi har spekkhogger i fjærsteinene, og havørnene over oss, så det er en fantastisk natur. Det er jo en linksbane, det er en kystbane, så du har alltid vind her ute, det er en typisk ting. Det er masse sjø i spill, masse hav i spill, så du har mye vann. Så det er, det er ikke en enkel bane å spille, det er det ikke, men det er en morsom bane, det skjer mye. Så de som er her, for det er en ulik bane av det veldig mange spill til vanlig. Det er spektakulært liksom, hvert enkelt bane.